sommer reiser Mohinda til Sentralasia. Vi har utforsket sentralasiatisk folkemusikk som basis for improvisasjon, og nå gleder vi oss veldig til å dele musikken vår med ulike publikum i konsertsaler, på museer, på skoler og barnehjem. Med økonomisk hjelp fra noen viktige eksterne støttespillere har vi nå kjøpt flybillettene våre til Dushanbe. Og vi kjenner at vi gleder oss veldig til å ta fatt på dette prosjektet. Men det flere utgifter involvert, og med de hjelp så håper vi å tjene inn $6,000 i løpet av de neste måneden. De pengene skal vi bruke for å dekke visum, helseforsikringer, vaksinasjon og så klart overnatting og bakketransport de gangene vi har behov for det. Navnet mitt er Mette Henriette Martedatter Ølvåg, og jeg er en saksofonist fra Trondheim i Norge. Akkurat nå ser du Mohinda å pakke opp instrumentene sine. På samme måte som jeg kjente å gjøre i sentralasia i juni. Snart skal jeg slå meg sammen med pianisten Alex og trommisen Ryan for en 3 uker lang turné i Tadsjikistan og Usbekistan. De andre to musikerne du ser i bildet her, det er Kevin på sax og Susanne på cello. Sammen så utgjør de 4 den opprinnelige Mohinda-kvartetten, som skal opptre i Kasakhstan og Kirgisistan i slutten av prosjektet. To express our gratitude for your donation, we're offering some great one-of-a-kind incentives. Please visit moyandao.com for our travel blog and check out the link below for an animated video of our itinerary. Thank you so much for your support.